Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. I dag så skal vi vise dere en matinnkjøpsvideo. Dere virker som liker disse videoene utrolig godt, så vi fortsetter å lage dem for dere. Vi har vært på Ops og Spar og handlet i litt tilbud, og det er litt sånn spesifikke grunner til hvorfor vi har handlet ting. Så derfor tenkte vi det at det var en perfekt anledning til å vise det til dere. Vi kan begynne nederst i hjørnet her. Det første jeg viser dere nå er fra Ops. På Ops så var det 10 kroners marked, så det var 10 kroner for en pakke med 8 tortillas. Så vi kjøpte 3 av dem, for de bruker vi jo både til taco, men vi bruker dem også til lunsj med å lage forskjellige fyll og ta dem med til lunsj eller spise det her hjemme. Så fant vi de her, det var 3 for 90, så vi kjøpte 3 pakker fra Lofoten. 2 med sprøbakt torsk, og 1 med sprøbakt sei. Hvorfor vi kjøpte de her var på grunn av den der, glutenfri. Og vi skal jo være glutenfrie den siste uka i november. Eller den siste uka til siste videoen i bloggserien vår i november. Så derfor så kjøpte vi de her, for da passer jo de veldig bra. Så har vi kjøpt en pose med suppe- og lapskausblanding, det er bare frosne grønnsaker, og en pose med frosne rosenkål. De her skal vi også ha til en oppskrift som vi skal ha den uka her, som skal inn i ovnen sammen med litt torsk og noen sånn snacksgreier. Det var også 10 kroner for tacosaus, så vi kjøpte 3 av den. Det var 10 kroner for havregrøt, som Guro synes er veldig god. Så måtte vi ha en melk. Og så har jeg kjøpt en stor pose av favorittyoghurten min. Der de har dem i sånne små porsjonsposer også. Men det er mye billigere å kjøpe det i den store her. Så da har jeg gjort det nå. Og så skal jeg bare ta det med meg i et beger på jobb. Det var 10 kroner for pastasaus. Så vi kjøpte 2 av den her. Jeg har aldri smakt den her før, så det skal bli spennende. 20 kroner for 3 mais. Så måtte vi ha litt babysminat. Vi har kjøpt druer, det kostet 20 kroner. Agurk. En paprikamix, den kostet 17,90. Det er veldig greit å kjøpe en sånn her, for da får du 3 paprika. Og så har du på en måte bare paprika liggende i kjøleskapet. Så har vi kjøpt 3 appelsiner, for dem trengte vi til en sånn kitchen gadget video. Og så har vi kjøpt en sitron av samme grunn. Så de 3 siste tingene vi kjøpte er her, glutenfri pasta som vi skal også ha til den glutenfri uka. Kostet 20 kroner, var egentlig veldig greit. Så kjøpte vi disse knekkebrød her fra Finn Crisp Multigrain. De kjøpte vi fordi Guro leste på dem, og dem kan vi spise den uka vi skal være veganere. Og da har vi også kjøpt Berits flytende rapskokos. Det er også noe vi kan bruke til steking og sånne ting den uka som vi skal være veganere. Så fant jeg de her, de kostet 11 kroner stykke. Og jeg bare synes det er litt sånn morsomt å prøve. Og det er da fra Dr. Oetker, og det er mug cake med sjokolade. Ja takk, sier jeg bare. Så jeg bare kjøpte 2 av den, så jeg og Guro kan prøve den en gang. Og det var det vi kjøpte på Ops. Over til Spar, så hadde de tilbud på en sånn stor dunk med medisterkake deg. Og den har vi bare kjøpt inn til jul, så den bare deler vi nå opp i sånn litt sånn mindre poser og legger i fryseren. Og så har vi til jula, som er veldig greit. Vi skal jo ikke spise kjøtt nå på, ja, så å si hele november, så det er ikke noe vi kommer til å spise nå, men det er veldig greit å benytte seg av når det er på tilbud, og kjøpe det inn og fryse det ned, og så har man til jula, for da spiser vi mye medisterkaker. Så var det 40% fra alt, eller det var 40% på alt fra Findus, og da kjøpte vi da favoritten Fish and Crisp, 4 sprø gourmetfiléer. De der er så utrolig gode, og vi synes de er kjempegode å ha i pitabrød sammen med grønnsaker og sweet chili saus. Det har fort blitt liksom noe av det beste jeg Guro vet, så når den her var på 40%, da kostet den, jeg tror vi betalte 44 kroner for den. Så den er ganske dyr, men det er derfor vi pleier å kjøpe den inn når de er på tilbud, for Spar har veldig ofte det 40% på Findus-greiene, og jeg vet at Ops også har vel egentlig det noen ganger. Så da har vi hamstret en sånn. Vi kjøpte også de her som vi har brukt i samme retten som det en gang, så vi, og den er litt billigere, jeg tror den her kostet 40 kroner eller noe sånt, men da får du jo 10 i stedet for bare 4 stykker, og de er veldig gode de også.
Og så kjøpte vi en pakke med First Price røkt laks, som vi skal også ha til en rett denne uka her, som vi er pesketerianere. Det var matinnkjøpet våres den gangen her. Trykk liker hvis dere liker de videoene her, og så kan vi fortsette å lage dem. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!